Quisling, en norsk tragedie, av Hans Fredrik Dahl. Boken er en forkortet og revidert utgave av Vidkun Quisling, en fører for fall av Vidkun Quisling, en fører for fall. Forfatteren følger Quisling fra barndomsårene i Telemark og frem til rettestedet på Akershus. Nyere forskning har ledet forfatteren til å anta at Quisling kan ha lidd av Aspergers syndrom, og at denne lidelsen ga en egen mening til den lederrollen hans ideologi forutsatte. Med oversikt over arkiver, litteraturliste og personregister. For å lese mer om boken, klikk linken under.